Hallo folkens, ok, velkommen. Ny video. Og i dag skal vi unboxe. Oi, ok, greit. Vi skal unboxe en ny powerbank som jeg har bestilt sammen med telefonen, egentlig. Ja, hvorfor ikke bare lage en unboxing video? Det er altså, den er fra Trust, står det. Så står det at den kan lade opp telefonen din om til 3-4 ganger. Som kan gjøre så at telefonen din kan vare i 46 timer ekstra, hvis du... Det står nede der. Se. Så let's just get to the unboxing, dude. Nei! Du kutter! Du, ok, ok. Det her må være sånn. Se, jeg unboxet den, ikke sant? Du ser sånn ut, ikke sant? Men du unboxet den. Og så kommer jeg på. Nå plutselig heter det. At jeg hadde vist trykket på pauseknappen på kamera. Så det gjorde så at dere fikk ikke sett hvordan at jeg åpnet opp. Vel, den ser litt trash ut, så jeg vet ikke om det var, jeg tror ikke dere misset så veldig mye akkurat. Så ja, bare ta det her. Satisfying. Ja. Yeah. Har den strøm fra før? Har den startet med noe strøm? Start med to prikker. Så det er ganske bra. Ok, nå skal jeg bare ta den ned. Nå skal jeg sette den på ladingen, så skal jeg vise dere litt. Yeah. Ok, nå har vi den her. Nå skal vi bare putte den her i laderen. Se, her har vi... Bra. Lader den der. Yes. Jeg lader den. Så, nå kan jeg bruke den til en masse skilt. Det vil si, jeg kan lage mange flere 24-hour challenges nå, fordi nå kan jeg faktisk bruke TV. Da kan jeg filme mye bedre. Yes. Ok, hvis dere likte videoen, gjerne gi den en like, abonner, kommenter, gjør alt det der. Og så vil jeg se dere i en ny video. Ha det bra.